Vold er kriminelt, og vold mot kvinner er et av de vanligste bruddene på menneskerettighetene. I land som Peru og Etiopia blir over 70% av kvinner utsatt for vold fra folk i nære relasjoner. I Sør-Afrika blir gjennomsnitt 4 kvinner drept hver eneste dag. Og i Norge er nesten 30% av kvinner utsatt for vold eller har vært utsatt for vold i nære relasjoner. Vold mot kvinner er et globalt problem, og vi har alle et ansvar for å gjøre noe med det.